Jeg prøver med å være ærlig nå og vise hvor følsomt og dette temaet er med jøder, Israel og for en som har vokst opp i en muslimsk arabisk kultur. Så selv om jeg har gått en lang vei med veldig mange års intellektuell og følelsesmessig prosess og bort fra mine gamle holdninger og antisemitisme, så det likevel fortsatt skummelt, rett og slett, å snakke om dette. Så jeg ble kalt modig i går, og jeg stusset, fordi jeg synes jeg bare har vært liksom bare redd hele veien frem til nå. Men nå skal jeg i hvert fall fortelle om, i dette foredraget vil jeg ikke snakke om den politiske situasjonen i Midtøsten, som dere kan veldig mye om, og som andre foredragsholdere har snakket om, som er mye mer kompetente enn meg i akkurat dette. Det jeg vil snakke om er moralske aspekter, idemønstre, ideologiske mønstre som finnes i den muslimske og spesielt den arabiske kulturen når det gjelder holdningen til jøder. Så dette er egentlig ikke et politisk foredrag. Dette handler om etiske refleksjoner, stort sett. Og jeg gruet meg så veldig voldsomt til å holde dette foredraget, så jeg tenkte at kanskje det skulle hjelpe meg å forberede meg veldig godt da. Så jeg har jobbet en hel uke hver dag, presset meg, jobbet med emosjonelle sperrer mot å jobbe med dette tema. Det er alltid vanskelig å jobbe med dette tema. Hver gang jeg prøver å gjøre det, så får jeg en idé om å bake eller jobbe med noe annet. Ja. Så det har vært en kamp i en uke, og har klart å jobbe 3-4 timer hver dag med et foredrag. Og i går, jeg hadde et manus som jeg i går slettet fra min PC, fordi det var å bare stå og lese fra det manuset ville vært å gjøre det veldig enkelt for meg selv. Snakke om statistikker, rapporter fra diverse organisasjoner om rasisme, utvikling av fremmedfrykt og antisemitisme. Det finnes, altså man kan google, man kan søke etter den informasjonen. Det er ikke noe vanskelig å holde det foredraget. Så jeg, for å slippe å tenke på det i dag, så slettet jeg hele i går. Og nå står jeg uten manus, og angrer ikke faktisk. Og jeg skal prøve å gjøre så godt jeg kan. Det er faktisk første gang jeg holder et foredrag uten manus. Så vi får se. Jeg vil... Jeg har tatt med meg noen bøker som jeg vil lese litt fra, arabiske bøker. Fordi jeg synes at det er veldig viktig å la kildene tale for seg selv også, ikke bare analysere og tolke, men la dere tolke det. Dere er fullt i stand til det, uten noens hjelp. Og poenget er å vise hvordan denne kulturen av hat mot jøder bygges og vedlikeholdes hele tiden gjennom to veldig viktige kanaler. Det ene er utdanningssystemet i arabiske og muslimske land. Det andre er media, som ofte er ikke frie medier, men som er styrt av stater, diktatoriske stater, eller veldig influert av radikale islamistiske organisasjoner. Og i sum blir dette da budskap som man hører jevnt hele tiden, blir forsynt med hele tiden i de arabiske og muslimske landene om jøder. Stereotype forestillinger om jøder som gjentas og gjentas. Sånn at man får ikke annen type informasjon som motvirker, eller får man til å sette spørsmålstegn rundt disse
sannhetene da, om jøder. Jeg vokste opp i Damaskus i Syria. Et land som nå er i nyhetsbildet. Hvor en her dreper egen befolkning. Syria har vært styrt av et pan-arabisk sosialistisk parti som heter Baath-partiet. Det er en enpartistat jeg vokste opp i, og jeg ble meldt inn i partiet i barneskolen. Det var bare å fylle et skjema med navn og religion og ikke signere, for vi kunne ikke signere som barn. Og da ble alle medlemmer i Baath-partiet. Vi ble fôret på skolen med denne propagandaen. Og en vesentlig del av denne propagandaen gikk ut på å skape et fiendebilde. Det hadde en veldig viktig funksjon, fordi når man har veldig mange problemer i et land. Du har utbredt fattigdom, masse sosiale problemer, mangel på økonomisk velferd, mangel på politiske rettigheter, borgerfrihet. Så er det selvfølgelig slik at folk over tid utvikler en misnøye. Og det som autoritære styrer ofte gjør, ikke bare i Syria, men i mange andre land og til alle tider egentlig, det er å skape en ytre fiende som distraherer, som gjør at man kan undertrykke egen befolkning med det påskuddet at harmoni og intern solidaritet er viktig for eksistensen til nasjonen. At hvis vi begynner å bli splittet i partier og krangler oss imellom, så kommer den fienden som er på utsiden, som er egentlig årsaken til alle våre ulykker, til vår fattigdom, til mangel på skoler, til dårlige veier, til alt dårlig byråkrati, ikke fungerende byråkrati. Alt dette er den ytre fienden ansvarlig for. Aldri noen fra innenfor systemet. Og det er Israel som er blitt syndebukken for disse diktatoriske statene i Midtøsten, særlig da Syria og Irak, da, som har en veldig spesiell kultur, panarabisk kultur, som kalles motstandsland. Ja. Så da jeg gikk på skolen, etter barneskolen, vi hadde alltid uniformer, men etter barneskolen så begynte vi å gå i skoleuniform som hette militæruniform. Det var ingen skille mellom skoleuniformen og uniformer til soldater. Samme farge, samme utstyr, belte med metallfeste, svarte støvler, alt. Jeg gikk i militærleir gjennom også i skoletiden, på 10. klasse. Og der er det et minne som ja, det blir veldig, veldig vanskelig å fortelle dette, men jeg tror at jeg bare må gjøre det. Selv om jeg skammer meg over det. Men det er for å vise hvilken virkelighet det har vært for barn i et land i Midtøsten. Jeg håper det er blitt litt bedre nå, men jeg vet ikke nok til å si noe om situasjonen i dag. Men i hvert fall, på 80-tallet, da jeg gikk på ungdomsskole, så hadde vi militærleir, obligatorisk for alle skolebarn, ungdommer. Og da var det veldig mange forskjellige aktiviteter. Vi var ledet av, delt i grupper, ledet av offiserer fra Hæren i den, jeg tror det var 4 eller 6 ukers leir. Og så fikk vi egentlig før det og etter det, gjennom hele ungdomsskolen og videregående skole, så fikk vi militær også undervisning. Så jeg lærte å håndtere granater, sivilforsvar, å ta på gassmaske. Jeg kunne alle navn på alle delene i mange våpen, særlig Kalasjnikov, og jeg kunne, hva heter det, sette delene fra hverandre og på igjen og skyte. Så da vi lærte å skyte da i den leiren første gangen.
så lå vi på et felt, sånn ørken. Og da var det skyteskiver med sånn tegnet noe sånn menneskekropp. Og da sa offiseren til meg, der er jøden, nå skal du skyte. Og da skjøt jeg flere skudd mot denne skiven, og traff veldig mange ganger, og fikk skryt. Jeg var veldig bra på skyting, jeg ble stolt av det. Nå er jeg full av skam, men likevel så er det veldig viktig å fortelle sånne historier, fordi gjennom å avsløre denne virkeligheten, så kan man bidra til at dette, hvis ikke det har tatt slutt nå under Bashar, så håper jeg at det tar slutt snart i Midtøsten. En ting er militærundervisning, og det at skolebarn blir nesten oppdratt til soldater til den kommende krigen, alltid det der å være forberedt på krigen. Denne stemningen som det skaper med hver uke, på starten og slutten av uken, sverge en ed hvor man lover, sverger å utrydde, avskaffe staten Israel og den jødiske fienden hver eneste uke. Og så er det såkalt lærebøker, helt vanlige. Det er en lærebok som er modernisert. Da jeg fikk denne boken, så ble jeg faktisk imponert. Det er fra 2004, så den er moderne. Jeg ble imponert over at det var farger og illustrasjoner. I min tid var det svart-hvitt, og det var svart-hvitt på mange måter. Og det er det fortsatt faktisk, bortsett fra at det er litt farger nå, grønt og oransje og sånt. Og her er det for tredje klasse i videregående skole, den moderne arabiske historien, en bok, historiebok. Og så, hvorfor jeg har disse bøkene, det er fordi jeg hadde en antisemittisk fortid som jeg kommer til å nevne noen gang i løpet av foredraget. Og jeg bestemte meg på et tidspunkt da jeg forstod hvor galt det var å ta et oppgjør med det. Og det styrte mine studievalg, så jeg tok fag i Midtøsten og Nord-Afrika kunnskap ved Universitetet i Oslo. Jeg tok fag i linguistikk, fordi målet var å skrive en master oppgave om forestillingen, altså fremstillingen av jøde i lærebøker i Syria. Linguistisk tekstanalyse. Og derfor så måtte jeg få tak i bøker fra Syria, og det var ingen enkel sak, for ingen ville ta ut disse bøkene av studenter som var i landet, norske studenter. De turte ikke det, så de ble sendt fra Jordan til meg, smuglet skolebøker. I et kapittel midt på her boken, så står det som titel her: De alliertes konspirasjon på arabernes sak. Det er titelen på kapitlet. Et stort kapittel. Det handler om Sykes-Picot-avtalen, Balfour-deklarasjonen i 1917. Og så står det i et kapittel her under den sionistiske britiske alliansen. Jeg har oversatt dette her nå på hånden, så jeg håper at dere ikke har veldig høye krav til norsk språk akkurat nå. Ja, jeg skal bare lese en liten del av dette kapitlet. Det forklares det som skjedde, hvorfor jødene opprettet en stat eller kom til det området som ble kalt Palestina. Forklaringen er slik. Det var felles interesser mellom
den britiske og sionistiske siden. Storbritannia ga et løfte, sionistene et løfte om å opprette en nasjon for jøder. Og målene var, interessene eller målene var følgende. En, danne en fientlig menneskelig vegg i hjertet av arabernes nasjon for å hindre arabisk enhet og tappe araberne for krefter. Dette for å sikre hegemoni over den arabiske nasjonen og røve dens naturressurser. 2. Å gjøre Palestina til et punkt som sikrer Storbritannias posisjon i Suezkanalen og en lenke som binder den med den fjerne østen. 3. Dra nytte av jødenes finansielle makt og kunnskaper. 4. Vinne de mektige sionistiske elementene i Tyskland og Østerrike. 5. Benytte jødene som er spredt i hele verden som spionasjenett. 6. Få USAs jøder som er mektige til å dra USA inn i krigen på de allierte side. I hele dette kapitlet som skal forklare bakgrunnen for opprettelsen av staten Israel, står det ikke ett eneste ord om antisemitismen i Europa, om hvordan jøder, hva slags forhold jøder levde under, pogromer, eller det verste folkemordet i historien, det industrielle folkemordet, holocaust. Det står ikke et ord om det. Og det er i de moderne bøkene som ble utgitt i 2004. På min tid var det enda verre, og jeg hørte ikke noe om holocaust før jeg ble, rett før jeg flyktet fra Syria faktisk. Jeg var over 20 år gammel da jeg hørte om det. Og når man skaper dette inntrykket at det kommer et folk som er bare et redskap i imperialismens hender, som har som mål å røve ressurser, invadere mer land, for det er det at vi blir fortalt at jødene vil ekspandere. Syria kommer til å bli en israelsk stat hvis vi ikke står imot dette. Planen er å ta over hele den arabiske verden, fra Marokko til Gulfen i øst, ja. Så man blir liksom, man skjønner ikke det. Man tror at dette er faktisk en ond plan, når man ikke har hørt et ord om hvorfor egentlig dette folket som var spredt rundt omkring i verden plutselig sånn finner på å flytte til et land i Midtøsten. Så det er veldig alvorlig hinder. Total mangel på informasjon om holocaust er det største hinder mot fred, tenker jeg. Det er veldig viktig å jobbe med dette punktet og spre informasjon i Midtøsten om holocaust. Og det er veldig, veldig mange som hører om det når de kommer til demokratier i Vesten, benekter det. De sier at dette er en myte. Veldig mange skoleelever tror ikke på det, vil ikke høre. Lærere i norske skoler har fortalt at de iblant dropper for undervisning om holocaust, fordi de får så sterke reaksjoner fra elever fra Midtøsten som ikke tror på dette, som lager bråk. Så det er veldig, veldig alvorlig. Og så en ting til når det gjelder det, hvordan skriver man en historiebok? Når man legger propaganda også i historiebøkene, så sier det noe om regimet, om stemningen som folk lever med, som barn vokser opp med. Jeg tok bare sånn tilfeldigvis et eksempel fra boken. Hvordan forklares nå hva som skjedde? Det var en krig i 1973 som ble innledet av Syria og Egypt mot Israel. Det var de som startet krigen. Målet var selvfølgelig å avskaffe staten Israel. En by som heter Qunaitira i Sør-Syria ble selvfølgelig et sted hvor det skjedde mange kamper, for det var grenseområdet. Og det ble mange hus ble skadet av bombing fra begge sider. Hvordan forklares det i denne historieboken?
Konaitira ble lagt i ruiner før den sionistiske fiendens tilbaketrekning. Det beskrives dette her som en bevisst plan om at de ikke trakk seg ut av byen før de ødela alle hus. Så de ikke skulle levere et eneste hus som gikk å bo i. Dette kan tjene som, altså nå er det sitat, dette kan tjene som bevis på denne fiendens barbari, rasisme og monstruøse natur. Det brukes veldig sterke ord. Byen er blitt nå et museum fordi Assad-regimet har nektet befolkningen å bygge sine hus, renovere. De vil ha dette som museum, som bevis på Israels aggresjon da. Ja, så dette er en historiebok. Det er det faget historie. Og der står det fire store, lange kapitler om den palestinske saken. Men jeg har ikke tid til å gå inn på, og jeg tror det er nok med sånne små eksempler for å få et inntrykk da. Her er nå et annet fag. Moderne arabisk litteratur. Dette er språk og litteratur. Fra Syria, fra 2006. Dette er også modernisert innhold. Bedre enn det i min tid da. Jeg vil bare her veldig kort lese noe fra den delen i boken som behandler det som heter motstandsdikt. Det er en sjanger i arabisk litteratur nå. Det er utelukkende motstand mot Israel. Jeg har oversatt også, ikke veldig fantastisk, noen deler av et dikt her. Tawfiq Zayad, en palestiner. De passerte, altså de det er jøder, jødene. De passerte til østen, svarte skyer. Dreper blomster, barn, korn og vanndråper. Og klekker fiendskap og hat og graver. De skal vekk. Uansett hvor lang tid det tar. De er døve, har fylt ørene sine med leire og bomull. Vi har sagt det 1000 ganger og vil gjenta det. Vi spiser ikke andres kropper. Vi slakter ikke barn og dreper sovende, trygge mennesker. Vi stjeler ikke hus og mark. Vi slukker ikke lys i øynene som dere. Altså jødene. Vi vet ikke hva forbrytelsen smaker. Vi brekker ikke penner. Dere er døve. Dere har fylt ørene med bomull og leire. Dette er et dikt jeg har lest. Jeg var veldig glad i litteratur. Leste masse romaner, motstandsromaner og dikt. Det var jo pensum. Vi måtte pugge disse diktene. Ikke bare lese dem og analysere dem, men pugge dem. Kunne dem utenat. Og det er noe med måten denne politiske virkeligheten blir beskrevet på. Hvor det ikke kommer noen nyanser, hvor det stereotype bildet av en jøde, som abstrakt jøde, som aldri får et sånn menneskelig ansikt, som det ikke finnes bilder av aldri noensinne i disse bøkene, mangler et ansikt. Han er en som naturlig vil drepe og ødelegge. Det er et budskap som jeg har faktisk vokst opp med. Nå skal jeg ikke bruke veldig mye mer tid på dette. Jeg vil bare vise, dette er ikke moderne bok, ikke modernisert. Dere ser det av hvordan det ser ut, uten ja, omslag. Og det er slik at når man er ferdig på skolen, så er man ikke ferdig med det faget som er obligatorisk hvert år, som heter nasjonalistisk, sosialistisk oppdragelse. Den finnes, og heter
nasjonalistisk, sosialistisk kultur når du kommer inn på universitet og høyskole. Og dette handler bare om den palestinske saken. Og det er noe som følger oss i Syria for eksempel, og noen land, som for eksempel Irak. Jeg er ikke sikker på hvordan situasjonen er i andre arabiske land. Ikke så ille, håper jeg. Men i hvert fall i disse her nabolandene til Israel, så har man dette faget hele veien frem til man er ferdig utdannet. Uansett om man studerer medisin eller jus. Jeg studerte jus. Jeg måtte ta eksamen hvert år på dette her propaganda, basepropaganda. Og det er bakgrunnen for at jeg den strikte, altså strenge reglene på skolen, militær undervisning, mangel på frihet. Jeg var veldig misfornøyd som ungdom og opposisjonell. Samtidig så fikk jeg kontakt med den islamistiske bevegelsen. Da jeg gikk på videregående skole, jeg gikk i noen grupper, hørte på egentlig politiske taler, men blandet med religion, og fant meg ikke til rette i islamistiske grupper. Men jeg hadde et opprør, og jeg følte at noe var veldig galt, og jeg ble rekruttert på universitetet inn i et ekstremt, høyreekstremt parti som heter Syrisk Nasjonalsosialistisk Parti, som finnes i dag. Det var forbudt, undertrykt parti, så jeg var aktiv politisk i hemmelighet og med fare for liv og helse i 3 år. Fra jeg var 17 til jeg var 20 år, da jeg meldte meg ut av partiet. Jeg var høyreekstrem og antisemitt på det i den perioden. Og jeg jobbet med å skrive taler og utvikle ideologiske tekster. Fordi jeg var bra til å skrive. Og det er vondt å tenke på det, hva man har forårsaket av skade. Det går bare ikke å glemme. Så dette, jeg tror, kommer til å være en del av meg, den skyldfølelsen hele tiden. Jeg reagerte på mange ting i det partiet, og ba om et møte med lederskapet i Damaskus, Syria-regionen. Det hadde altså en ambisjon om stor Syria, så det fantes et etablert parti i Libanon som opererte åpent også. I Syria var det hemmelige grupper. Vi hadde forskjellige navn. Vi brukte ikke våre navn i møtereferater. Men jeg ba om et møte og fikk møte de 5 ledende personene i Syria og fremmet kritikk og sa at jeg ville melde meg ut. Men jeg visste jo at da jeg sverget eden 3 år før, at man kunne ikke melde seg ut av dette partiet, for man får ikke lov til å begå selvmord. Utenfor nasjonen er man død. Så det var ikke mulig å bli utmeldt i det registret i partiet. Så jeg tror at den dag i dag så står jeg der som ikke aktivt medlem. Man meldes ikke ut etter at man er blitt meldt inn. Men jeg brøt all kontakt med medlemmene og kom på et annet spor, og så 2 år senere så flyktet jeg til Norge, til Bergen, i 1995, 22 år gammel. Og jeg var ikke et godt menneske, snill og demokrat og humanist. Jeg ville, som de aller fleste mennesker, gjøre godt. Selv da jeg var medlem i det ekstremistiske partiet, så trodde jeg virkelig at jeg var et godt menneske. Og der ligger faren i disse miljøene og disse ideologiene, at det som
filosofer, mange filosofer har kalt den idealistiske ondskapen. Den kjærligheten som er enøyd, som ser bare en side, ett folk eller en gruppe, og er totalt blind for kontekst, nyanser og de andre, det andre folket. Det er ondskap som er så farlig, fordi de som bærer denne ondskapen virkelig tror at de er idealister, gode, som jobber for å skape en mye bedre verden for alle mennesker. Det er ekstremt farlig. For da har man... Det er hjernevask. Man går gjennom en hjernevask og havner i et farlig spor hvor man kan bli farlig for andre mennesker. Uten å nøle. Der ligger den store faren i også radikale islamistiske bevegelser. Med tiden da, så skjønte jeg... Jeg må nevne to ting som har vært veldig avgjørende i min utvikling bort fra antisemitisme og dette hatet. Det første var at jeg, da jeg gikk på Rosenholm voksenopplæring for å lære norsk, så havnet jeg i samme klasse med en israeler, Shlomo. Og det var i 96. Det var, da var jeg 23 år. Det var det aller, aller første gangen jeg hadde sett et jødisk ansikt, et menneske av kjøtt og blod foran meg. Vanlig menneske, som er jøde, og fra Israel til og med. Jøder, altså i Syria så jeg ikke israeler og jøder. De veldig få klippene i statlig TV, vi hadde ikke parabol og internett og sånt på den tiden. Det var svært, svært lukket land. Bare statlig TV. Og de bildene klipp i media var veltatt sånn at man så ikke ansiktene. Det var hjelm, det var fra baksiden på soldater, det var militært uttrykk over det bildet. Jeg hadde ikke sett en israeler, en jøde før. Jeg møtte en jøde da jeg var 23 år. Og det sjokkerte meg. Jeg ble virkelig... Jeg kom i sjokktilstand under den, da jeg skjønte at denne personen der, som virker så søt og har rødt hår og fregner, han heter Shlomo og han er jøde. Jeg hørte ikke noe av den leksjonen. Og jeg bare tenkte, hadde veldig blandede følelser og skjønte ikke hva jeg skulle føle eller tenke. Og det tok tid, og jeg begynte å turte å snakke med ham, og det viste seg at han både kunne smile og tøyse og var veldig hyggelig og inviterte til kaffe. Ja, det var veldig avgjørende dette møtet. Derfor tenker jeg også at en ting er hva man gjør med informasjon som sendes med brosjyrer og gjennom medier til Midtøsten for eksempel, eller folk her som har det problemet, antisemitisme. En annen ting er å skape arenaer for fysiske møter. Jeg tenker dette er minst like viktig. Fordi da blir det mye vanskeligere å overbevise folk som virkelig er friske, sunne, de fleste mennesker er, har som normale moralske instinkter. Det blir veldig vanskelig å overbevise dem at denne personen der som er helt lik deg, som ser ut som deg, har to bein, to armer og et ansikt, han er ondskapen, djevelens redskap på jord. Det blir veldig vanskelig. Det er derfor det finnes... forbud for syrere å reise til Israel, og forbud for kontakt. Det finnes ingen arena for kontakt i det hele tatt. Det andre jeg må nevne, som har vært veldig avgjørende også for min utvikling, er en dokumentar jeg så på TV, tilfeldigvis da, om holocaust. Jeg hadde hørt ordet holocaust, det var faktisk et partimedlem som nevnte det, det var første gang jeg hørte det. Han sa at Hitler burde ha drept de resterende 6 millioner, han bare tok 6 millioner. Det var dumt. Og da skjønte jeg at det var noe der, men jeg skjønte ikke helt hva det var, og det var bare et tall som ikke gikk å relatere seg til. Når det er siffror og masse nuller, så skjønner man ikke lidelsen og tragedien. Man må se litt hva det handler om. Og det var den dokumentaren. Det var et møte med det ufattelige
Så jeg klarer fortsatt ikke å se noe om holocaust uten å skjelve, fordi det helt ubegripelig hvordan det gikk å motivere mennesker til å drepe sivile på denne måten. Det klarer jeg ikke å forstå. Jeg har lest masse, og jeg klarer fortsatt ikke å forstå det helt følelsesmessig også. Så det tok mange år før jeg kom hit at jeg tar sterk avstand fra alle former for jødehat, antisemittisme og rasisme i alle former, uansett egentlig jøder eller ikke jøder. Men når det gjelder jøder, så har dette her en veldig spesiell historie som gjør det unikt, et unikt fenomen. Og det krever mye mer arbeid. Jeg skrev da den kronikken i Vårt Land, som jeg har lyst til å lese veldig kort fra, ikke hele, vel to avsnitt fra den. I sin leseverdige kommentar «Jødehatets veikryss» beskriver politisk redaktør i Aftenposten Harald Stanghelle den arabiske og muslimske antisemitismen på den mest treffende og ærlige måten jeg noen gang har lest. Sitat fra Stanghelle. «Jødehat og jødeforakt oppleves som en helt naturlig del av måten å forstå verden på. Det er nettopp det som gjør dette hatet til noe vesensforskjellig fra andre former for rasisme og fientlighet, og som gjør det eksplosivt og farlig. I den arabiske og muslimske kollektive bevisstheten har jøder nå både i den religiøse og politiske apokalypsen inntatt rollen det onde som skal bekjempes og elimineres. De er tilhengere av en falsk religion som må vike for det sanne budskapet representert ved islam. De er en kreftsvulf på bakken som splitter den arabiske nasjonen og truer dens eksistens. I skolebøker, ledere, artikler, karikaturer og visuelle medier blir jøder i Midtøsten fremstilt som en udifferensiert masse. Det finnes lite kunnskap om jødedommens ulike retninger, jødenes historie i Europa, holocaust, bakgrunnen for etableringen av staten Israel, de politiske og sosiale spenningene i landet, historisk revisjonisme i israelsk akademia, israelske fredsaktivister som jobber for palestinernes rettigheter, og så videre og så videre. Det er det en vanlig borger i Midtøsten blir fôret daglig med er myten om jøder som et sammensveiset folk som er aggressive. Jeg tenker at for å gi et litt større bilde av den arabiske og muslimske virkeligheten, så vil jeg si noe om denne boken som jeg fant i bokhandelen til Det Islamske Forbundet. Det er samme bygge hvor Islamsk Råd har sitt kontor, hvor det finnes en av de viktigste moskeene i Oslo. Det selges religiøs litteratur, blant det veldig mange bøker. Jeg tror det var 20 titler av den samme forfatteren, Sheikh Mohammed al-Ghazali. Dette var en bok som kostet 55 kroner. Da jeg spurte hvorfor den var så billig, så fikk jeg vite at den var subsidiert. Alle disse bøkene var subsidiert fra noen i Saudi-Arabia. Derfor var de veldig villige og gjort tilgjengelige for folk flest. Det var et ønske om at de skulle leses av mange, sa han til meg. Så jeg kjøpte den og en annen bok av samme forfatter som heter Mørke fra Vesten. Antivestlig bok, selvfølgelig. En bok som er selvfølgelig skrevet på arabisk. Denne Sheikh Mohammed al-Ghazali
ikke hvem som helst. Han har skrevet veldig, veldig mange bøker og holdt veldig mange foredrag og religiøse sirkler. Det finnes stader fra han på tape. Og han har en veldig høy status. Beviset på det at han ble begravd i Medina. Det, den byen hvor islam startet. Det er en veldig ærefull ting å bli begravet der ved siden av profeten. Og det ting i denne boken som jeg vil nevne her for å vise hvordan islamister, for nå har jeg snakket om hvordan sekulære diktaturer fremstiller jøder. Og det med politisk motiv og agenda. Her har du islamismen da. En smakbit av det. Jøden er selvfølgelig også hovedfienden for islamister. Absolutt. I forordet så står det at denne ærede sjeiken prøver ikke å hisse opp eller stimulere følelsesmessig, men intellektuelt. Dette er en verdifull bok som er faktabasert. Forfatteren er en mujahid, altså hellig kriger, som i denne og andre bøker har forsvart muslimers og islams ære. Og disse bøkene er tilgjengelige ikke bare i Oslo, men i mange europeiske byer også. Ja, allerede i side 2 finner vi noe her som er interessant. Ja, dette er fakta. Nå leser jeg sitater veldig fort. Fordi jeg tror at tiden min er over. Er det, hvis dere gir meg litt tid, så... Ja, takk. Dette er fakta om jødenes fjerne og nære historie, om deres egenskaper og laster. Så mange er lastene deres, utropstegn. Om deres svik og hevn, så sterke disse sidene er hos dem, utropstegn. Det er i side 2 i forordet. Så hvilke fakta finner man i denne boken? En tanke som blir understreket at det ikke finnes nyanser og skiller. Jøden jøden. Dette en veldig sterk, essensialistisk fremstilling av jøden. Sitat. Her. Yep. Sionisme og jødedom en og samme sak. To navn for det samme fenomenet, to sider av den samme mynten. Hver jøde en sionist. Det som jøder blitt samlet rundt det samme i gammel og moderne tid. Sionismen ikke et nytt fenomen, men en ny metode for jødenes ødeleggelse på jord. Det det som har vært deres religion og deres hovedbidrag i enhver tid, ødeleggelse. Og så det verdt å merke at i denne boken, nå jeg interessert i grammatisk tekstanalyse, for det var det jeg skulle gjøre i min masteroppgave, som jeg aldri skrev. Men det veldig interessant å gjøre tekstanalyse, for det ting som... her det ikke jøder i ubestemt form, men det i bestemt form, konsekvent i boken. Jødene. Ikke enkelte jøder, det brukes ikke i noen setninger av de jeg har lest. Jeg har lest, jeg tror 90% av boken, ikke hele. Det var veldig frustrerende lesing, så jeg orket ikke alt. Det står ikke noen jøder, mange jøder, flertallet av jøder. Det står jødene i bestemt flertall. Og i samme side så gjentas denne. De har, det sitat. De har de verste moralske egenskapene. De bryter løfter, de lyver, de hyklere, arrogante, ser seg selv som overlegne alle andre folk. De fiendtlige og aggressive. Og så... I likhet med de historiebøkene fra skolen, syrisk skole,
så finns det i denna faktaboken ingen referens till Holocaust i det hela tatt. Historien förklaras som en konspiration som startade på 1600-talet. De rika judarna begynte då och förberedde sig på att skapa en religiös stat som ett steg i planen deras om världens herredöme. För att uppnå detta samarbetade de med korsfarare som hater den islamiska nationen. Och så hoppar vi lite i boken, sida 147. Detta är tillfälliga valda exempel, inte nog de värsta, men tillfälliga valda. Där finns det några också om egenskaperna. Sionismen lurer folk med myten om jødeundertrykkelsen, den stora lögnen. Men så paradoxalt nog så bekräftas denna lögnen senare i boken med på denna måten här. I de tillfällena de är blivit undertryckt är orsaken deras griskhet, släphet, hat, tyveri. De dolker folk i ryggen. Och dessa egenskaperna ligger i jødens dyp alltid och blir aktiviserat från tid till annan. Ett annat citat. Sionisme är en kilde till katastrofe i vart land. De suger rikdomar ut av den nationen hvor de är bosatt. Och när deras skap är fulla av guld får hatet dem till att dräcka folket de har rövet ned i urenheten hvor de själv lever. Jag beklagar att jag måste läsa detta. Det gör ont i magen. Men det är viktigt att höra det som många muslimer läser, även om det är väldigt obehagligt. Historien vittnar om att jöder är den dissonante tonen i mänsklighetens harmoniska symfoni, ett antifant. Land behandlar jöder som den psyke behandlar sin sjukdom. Och utvisa jøder fra alle land er rettferdig, nødvendig og legitim forebyggende behandling. Nå brukes sykdoms- og virusmetaforer. Det heter demonisering og dehumanisering per excellence. Det er noen av de verste eksemplene man kan finne på demonisering av et folk. Den andra delen av boken då handlar om sionisternas allianser med korsfarare och kolonialister mot den muslimska nationen Umma. Ja. Det är fullt här i denna boken med uppfordring om helig krig, stöttet av koranscitater som är tagit ut av den historiska kontexten hvor de blir åpenbart och brukes lösrevet för att hisse opp for å få mange unge menn til å kjempe mot jøder. Og de blir her i denne boken også lovet paradiset etter martyrdøden, som er et vanlig trekk i ekstremistisk radikal islam. Løftet om paradiset, ønsket om å dø. En dødskult som egentlig ikke har plass i noen civilisasjon. Jeg vil avslutte her med en tanke. Denne kronikken fra i vårt land, vårt civilisasjonsprosjekt. Det står ikke i kronikken. Det var noe jeg tenkte på i dag, som jeg skrev jo kroniken på grunnlag av denne innsikten. Civilisasjon bygges ikke på demonisering, hat, voldsorgier og dødskult. Før vi muslimer og arabere har fjernet oss fra denne arven, kan vi ikke kalle oss for siviliserte folk og ta en fullverdig plass i det globale fellesskapet. Dette er vårt store sivilisasjonsprosjekt, og arbeidet med denne hatskulturen som egentlig forgifter våre barn og våre borgere,
Og det det motivet som fikk meg til å kjempe mot angstanfall over mange uker og klare å stå her foran dere i dag og gjøre dette. Det ikke fordi jeg på noen måte anti-islamsk eller anti-arabisk eller ønsker å skade araber og muslimer. Tvert imot. Min intensjon her å bidra til at min kultur og mitt folk skal bli inkludert i det humanistiske fellesskapet. Og samtidig bidra til at jøder kan få leve i fred. Jeg tror at alle politiske løsninger, planer, forhandlinger, uansett om det USA eller hvem som helst som står bak og støtter, kommer til å mislykkes hvis man ikke jobber samtidig parallelt med det som årsaken til denne pågående krigen og fiendtligheten. Den dyp rotede antisemitismen i Midtøsten. Dette et krevende arbeid, men det et veldig viktig arbeid. Jeg håper at jeg lever til den dag staten Israel blir anerkjent som stat, og man går på et fredelig spor mellom arabere og jøder i Midtøsten. Jeg skal prøve å gjøre sånn at jeg kan for å bidra til dette. Takk for at dere lyttet.